Oslo Lufthavn. Vi skal forbi at Sandbjørn blir sittende fastbente, inntil vi har parkert og for eksempel skiltet slukket. Midtgangene må holdes utgående med noen bagasje, men for å plass oss på kan ringe personlige eiendeler til en om man ikke allerede har gjort det, så kan man jo stille klokken en time tilbake. Denne besetningen takk for seg. Vi håper det har vært en fin ferie og en behagelig hjemreise. Ønsker samtidig vel hjem og en fortsatt fin ettermiddag kveld. Takk for oss. Skal vi ikke se her? Skal vi ikke se her? Skal vi ikke se her?